Vi mer det, så nå skal jeg lese opp et dikt av Matt. Det blir noe nesten intervjørst da, men det er en som heter, nei, jeg kjenner ikke det, altså, en som heter Jon P. Husby som har laget diktet da, så det er jeg ikke så lokal kjent her, altså, jeg vet ikke. Men vi må ha litt musikk først, så er det her, så ja. Yeah.